Ja, god morgen alle sammen. Tusen takk for en veldig hyggelig dag i går, for de som var her i går. Det var jo feiende underholdning. Jeg tror det var mange som ikke hadde hørt om pianisten. I hvert fall blant de jeg snakket med, men han var jo et unikum. Og det var helt riktig at han var en blanding av Quentin Tarantino og Franz Liszt. Litt sånn skummel variant, men det var fantastisk morsomt. Og en veldig spennende dag om pasientens helsetjeneste i går, og vi skal fortsette i dag. Jeg heter altså Bjørn Gullvåg og er helsedirektør og skal være ordstyrer i dag. La meg kort minne også om sikkerhetsinformasjonen fra i går. Rømningsveier er bak i salen. Og legg merke til skilt med nødutgangmerking, som vi ser da de grønne skiltene bak her. Møtestedet for brann er ved parkeringsplassen til Comfort Hotel Runway, som har et eget skilt som møteplass, og det er altså ut her, og så er det til venstre bak der. Men nå skal vi også starte dagen i dag med et musikalsk innslag, og det er Ton of Bricks, bestående av Hakan Pandul og Kenneth Holt. Hjertelig velkommen, gi dem en saftig applaus. Der finnes der rabbet en lite høl i utkant av Oslo. Der jeg trodde vi var trygge hos blod. Yeah. Tre brødre, en alene mor. Og en ny stekar, jeg var nett. Het Jarl, misslykka far. Som burde seg på nytt, så han burde seg med frykt. Og vi levde under trygt i mange år. Ikke typen som slår, men typen som får sår til å blø. Som det var i går, midt 96 høst. Det var dritseint, når Jarl klikka og endelig fikk vise. Han gikk berserk og raser til kokken. Når han passer til rommet vårt, var jeg loose walking med skruetrekker. Under puta var jeg klar for å stikke ned. Døra gikk opp, det var mutteren. Så jeg ble liggende, hun var sviskende. Kle på dere gående, naboen har den på kne. Mamma, hvor skal vi nå? Vi tar taxi til krisesenteret hvis jeg har råd. Yeah. Og fyre dette et rom, et år. En hard tid, men jeg var fri. Yes. Under frykt så mange år. Yes. Lekt under frykt så mange år. Yeah. Under frykt så mange år. Men vi kom ut, men vi kom ut. Yep. Under frykt så mange år. Lekt under frykt så mange år. Yes. Vendepunktet kom til slutt. Så vi kom oss ut. 6 år med transtrusler, psykisk terror, full av politi. Det ble for mye for mamma, til slutt dro vi. En 6 timer lang togtid til mormor langt ut på landet. Yes. Endelig kunne mamma slutte å klage. Alt var stille og rolig, utrolig kontrast. Kunne sove trygt etter at mamma sa omring av skog, fjell og store åkre. I motsetning til asfalt, eksos og det bråket. Nå kunne vi slutte å slåss, bygge oss opp. Dratt fra alt, pusse ut så trygge så godt. Starta et nytt liv i et så stort hus. Forstå at pappa var syk, avhengig av rus. Skjønte det var nødvendig, med et vennepunkt. For henne var det temmelig tungt og veldig vondt. 6 år for sent, men det var riktig valg å ta. Kyssa meg på skinn og sa, nå skal alt gå bra. Er det noe liv her, eller? Jeg spurte, er det noe liv her? Ok, det er sprakk. Vi fortsetter, vet du. Yeah, yeah. Under frykt så mange år. Yes. Levd under frykt så mange år. Aha. Under frykt så mange år. Men vi kom ut, men vi kom ut. Det stemmer. Under frykt så mange år. Ha. Levd under frykt så mange år. Yeah.
vendepunktet kom til slutt, så vi kom oss ut. Yeah. Hei alle sammen, vi Tone Breaks. Ja, takk for det. Vi har fått 8 minutter på oss, så vi skal prøve å være veldig kjappe. Det var en låt som vi kallet for Vendepunkt. Den satte egentlig, var egentlig markeringen for en kampanje vi startet i 2007, sammen med Krisesentersekretariatet, som heter Vendepunkt. Vi har hatt ca. 400 foredrag siden den tid. Ungdomsskole, videregående skole mest, rundt i hele Norge. Hva legger vi vekt på, Kenneth? Jo, når vi reiser rundt, så legger vi vekt på brytende tabu rundt det å snakke om vold i nære relasjoner, om det er fysisk vold, psykisk vold, omsorgssvikt eller andre former for overgrep. Vi prøver å bryte ned tabu rundt det å snakke om mentale problemer som veldig ofte kan være et resultat av vold i hjemmet. Det er viktig for oss å legge vekt på hvor man kan søke hjelp og nevne det for ungdom og barn og fortelle at man kan ikke gå rundt og bære på vonde hemmeligheter og tanker og minner alene over lang tid kan være veldig skadelig. Så vi gir noen tips hvordan man kan søke hjelp, og hvor viktig det er å benytte seg av de apparatene. Selvfølgelig et stort budskap om håp. Ja, den låten dere hørte, det var ikke noe vi finner på bare for å være morsomme eller komme i en kampanje. Det er vel dette er noe vi har opplevd selv, så det er det vi bruker med stolthet, det er å være kreative når du har en vanskelig historie. Derfor vi kommer på denne scenen. Vi har en låt til, den heter Dø lykkelig. Så skal den få lov til å tale for seg selv. Ok, folkens. Det er ikke lov å sitte på rapkonsert. Ta reistroppa. Alle sammen. Yes, takk skal du ha, Kenneth. Yeah. Ok. Få se noe hender i vara. Forbått. Fram og tilbake. Yes, yes. Få se noe hender. Og dere bak der. Det er ton of bricks. Yes, yes. Det er ton of bricks. Ok. Det er ton of bricks. Yo, yo. Kan ikke klage når sola endelig skinner. Endelig går hvertfall noe på skinner. Vi på skolen igjen. Var det tanke på at jeg ga utrekt i noe liv og innen. Var kronen igjen. Har gjort kjem min venn. Blitt en bro for livet. Jeg var lykkelig da jeg kom til deg for å skrive. Du sier at jeg sier det. Når du flytta en jam. Var det som om lyset brøt. Inn i dag. Ingenting kunne vært mulig. Kan ikke glemme det hvis ikke mytta fikk oss ut av krisesendret. Kåke lønnskog. Hvor jeg endelig fikk smake på lykke. Jeg sånn til glad som en kar som lærte. Så myktere, så kjølopp og da like kjønn, så følte smilet til mitt. Første fødte, og jeg bare måtte ha, og en stor brengt sommerfull ut. Jeg har aldri vært kvinnere. Vi skal døste, hold dem oppe, kom igjen! Hvis alt ender, yeah, yeah. Må det huskes, ha-ha-ha, mine venner, yeah. At jeg var lykkelig i innerst inne. Yes. Så la oss synge, la det skynde. Kom igjen, kan alle si å? Si å, si hei, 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 si ho, ho. Allerede, hvordan er tjeneste for alt strevet? Kan jeg møte meg under tøy og akkurat skjede? Kan se det, alt skal bli bedre, snakk om tid vanskelig. Lykke er noe jeg skal bli vant til, imponere meg selv. Se store framskritt, alle får tilbake for slit på lang sikt. Sette mål og når dem overgår dem. Problemstillinger er lykkelig når jeg kan skape. Du er produktiv og får feedback tilbake som er positiv. Kreativ, det betyr noe. Skjedde meg aldri. Gjør at jeg føler meg levende alltid. Det er fridag, film og pizza til middag. Brysten av pilsen og bysja ved siden av. En ensom tilværelse, en ny glemt. Møtter jeg på trondet i en hel av søen. Så se på svetter, Inger. Hold deg på, hold deg på. Hvem er det som svetter her? Må du huske. Yes, kom igjen, kom igjen. Mine venner. Ja da. At jeg var lykkelig i innerst inne. Yes. Så la oss synge. La det synge. Tjukka, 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 tjukka. Pow! Takk for oss. Vi har Tone Breaks. Ja, tusen takk. Tusen takk til Tone Breaks. Sterke historier om og med musikk, med mening. Se meg, bry deg, står det på skjorta til Håkan, Hakan. Og det er jo det denne formiddagen kommer til å dreie seg om. I går så fikk jeg et sånt armbånd hvor det står «Shaken, not stirred». Her, her. Nå tror jeg vi skal få historier som gjør oss litt shaken. Og kanskje også litt stirred. Og først ute er Helga Ariansson, som er fylkeslege i Hordaland. Hun skal fortelle om en historie mange av dere sikkert har hørt om, glassjenta Ida, om
opplevelser som vi helst skulle vært foruten, naturligvis, men som det er så utrolig viktig at vi får høre om. Hjertelig velkommen til Helge Arianson. Ordet er ditt. Tusen takk for det. Ja, jeg skal snakke om et tilsyn som jeg og vi har utført med utgangspunkt i barnevern og helsetjenester. Det er Ida sin historie, som Bjørn sier, og jeg skal begynne sånn at i 2014 og 2015, da var det tre fylkesmenn, Rogaland, Hordaland og Troms, som mottok mange tvangsprotokoller vedrørende Ida. Vi mottok noen klager, og vi fikk også en melding om at det var en jente som hadde tent på institusjonen bodde på. Vi gjorde det vi pleier å gjøre. Vi er vant til og mener vi gjør et ganske godt arbeid. Vi gikk gjennom tvangsprotokollene og klagene og fant i grunnen ikke noe veldig spesielt og merket oss ikke noe spesielt ved det som vi hadde fått. Så 31. januar i år så kom 66 sider i Stavanger Aftenblad. Aldri før har en barnevernshistorie vært brettet ut for offentligheten på den måten, så detaljert. Det var om omsorgssvikt, det var om seksuelle overgrep, det var over 100 tvangsepisoder på 2 år cirka, og hun hadde flyttet 7 ganger i løpet av 8 måneder. Dette dreide seg både om barnevernet og om barne- og ungdomspsykiatrien i 3 fylker. Alt hadde skjedd etter at barnevernet hadde overtatt omsorgen for henne i 2004 i februar, 14 i februar. Hun hadde i denne perioden så hadde hun oppført seg truende. Hun hadde skadet seg selv, og hun hadde svelgt glass, derav ordet og tilnavnet glassjenta. Jeg brukte helgen på å lese og tenke. Og det vrei seg inni meg. Jeg forsto at vi ikke hadde gjort jobben vår. Og jeg forsto også at vi var nødt til å gjøre noe nå. Vi var nødt til å gå grundig inn i dette. Vi var nødt til å jobbe annerledes enn vi hadde gjort, for vi kunne ikke komme til den samme konklusjonen som vi allerede hadde trukket, om at det meste i grunnen var greit. Jeg bestemte meg også for at dette vil jeg lede selv. Jeg så og mente at dette var en sak som var mye større enn seg selv. Og jeg tenkte at vi er nødt til å forsøke å bruke den som det. Vi er nødt til å prøve å bruke den for å endre tilbudet i barnevernet og i barne- og ungdomspsykiatrien til denne typen barn. Så 3 fylkesmenn gikk da sammen. Vi laget en arbeidsgruppe, og det er vi som da sammen har skrevet den rapporten som foreligger. Den omfatter tilsyn med 14 virksomheter. Kommunale helsetjenester, kommunalt barnevern, Buf-etat, institusjoner og barne- og ungdomspsykiatri i 3 fylker. Det som var, tror jeg, den største utfordringen for meg, i hvert fall i starten, det var hvordan skal vi klare å ta Ida sitt perspektiv inn i dette. Vi hadde nettopp hatt besøk av Forandringsfabrikken, og jeg tenkte de må hjelpe meg. Og det jeg spurte om hjelp, og de sier ja. Vi kan gi deg 4 Ida'er, så kan du spørre de hva de tenker. Så kom de med 4 Ida'er, jenter som hadde opplevd noen lønne tilsvarende ting som Ida. Og de kom med 3 tydelige råd. Enkle råd. Hvorfor spør du oss? Hvorfor spør du ikke Ida selv? Du må bli venn med henne på Facebook. Vi kan bli med deg på tilsyn.
Alle disse tre tingene kan jeg nå litt le av meg selv, for jeg husker hvordan jeg opplevde det. Det var ganske skummelt. Det var ikke noe enkel sak å si, ja, jeg som er fylkeslege kan greit bli venn med deg på Facebook. Det er liksom ikke sånn som vi har jobbet i forvaltningen. Og jeg regner meg som en god byråkrat. Men sånn var det. Men jeg skjønte at stikkordet her var medvirkning og hennes perspektiv. Og det rådet som vi fikk, de rådene som vi fikk, de fulgte vi alle sammen. Facebook brukte vi til å bygge tillit. Vi brukte den til å gjøre oss forutsigbare. Vi brukte det til å informere henne. Vi brukte det til å avklare hvordan vi kunne gjøre ting. Vi brukte det til å spørre henne om råd. Hva er det viktig for deg at vi spør det kommunale barnevernet om? Hva er det viktig at vi spør BUP-en om? Og hun kom med gode svar. Og de spørsmålene som vi fikk ved hjelp av henne og ved hjelp av Forandringsfabrikken, det er noen andre spørsmål enn de vi vanligvis har stilt. Og det betyr at når vi brukte de, så fikk vi annen informasjon. Vi fikk et annet faktagrunnlag. Vi gjorde andre vurderinger og kom til helt andre konklusjoner. Riktigere konklusjoner. Og det gjorde vi fordi vi et stykke på vei i alle fall klarte å ta hennes perspektiv. I tillegg til vårt eget. Det er ikke i stedet for, men i tillegg til. Jeg har lyst også å si en ting, fordi vi tok med oss en av proffene på tilsynet da vi dro til Indre Troms, hvor hun da var plassert, bodde i Karmøy, men var plassert der og bodde der i nesten 2 år. Mot sin vilje. Og da vi kom opp der, så spør hun meg, hvorfor er dere her nå? Har ikke dere mottatt tvangsprotokoller i lang tid, og så er det først nå dere reagerer? Hvordan forklarer du det? Og jeg var helt klar på at det eneste som var viktig, det var å være dønn ærlig med henne. Så jeg sa, vi er ikke stolt av det vi har gjort. Vi har ikke klart å gjøre jobben vår. Nå er vi her for å forsøke å gjøre det bedre. Ja, hva kan dere hjelpe meg med da? Så jeg vet ikke hva vi kan hjelpe deg med. Jeg er ikke helt sikker på det. Det er nok kanskje barnevernet som kan hjelpe deg mest. Men vi kan kanskje holde et trykk på saken din, så blir det barna etter deg vi mer kan hjelpe enn deg. Ok. Det var greit. Det også sier noe, synes jeg. Det andre i dette som jeg synes er spesielt, og som jeg har lært mye av, det er hvordan vi nærmet oss tvangsbruken. Vi gjennomgikk alle 104 protokollene en gang til nøye. Og hva finner vi? Jo, vi finner at i mange av disse tvangsprotokollene så klarer ikke vi å sette fingeren på at det er noen formelle feil. Og da tenkte jeg, vi er nødt til å ta en annen innfallsvinkel til dette, for det er ikke greit. Alle skjønner at en 16 år gammel jente som har hatt så mye tvangsbruk over så kort tid, det vil ikke vi i Norge ha, rett og slett. Og det vi da gjorde, det var å prøve å se samlet på tvangen. Og det ledet oss et annet sted. Det vi da gjorde, det var å gå nøye inn i å se hva det egentlig som hadde skjedd. Jo, Ida sa til oss at det er ingen som har hørt på meg. Det er ingen som har spurt meg hvordan jeg egentlig har det, hva som egentlig plager meg. Dette er Ida sitt ord, eller sitt uttrykk. Men hun hadde helt klart sagt fra at hun ikke ønsket å flytte langt vekk hjemmefra. Hun hadde et lite
skjørt nettverk, men det var viktig for henne. Det ble ikke hørt. Hun ble flyttet rundt omkring mange steder. Og hun prøvde da altså å si fra på litt forskjellige måter, og uttrykket hennes tok stadig vanskeligere, tøffere, sterkere uttrykk. Hun gjorde ting som er helt uakseptabelt i vårt samfunn å gjøre. Vi vil ikke ha det slik. Og det førte til at det ble brukt mye tvang på henne. Og det var gjennom denne måten å gå inn i tvangen på, og se hva hadde skjedd forut for dette. Når endret ting seg? Hva hadde de undersøkt? Hva hadde de utredet før de valgte tiltak i forhold til denne jenta? Fra barnevernet, fra barne- og ungdomspsykiatrien. Og det vi da mener å kunne konkludere med og har gjort i rapporten, det er at det var omsorgen som ikke var forsvarlig. Og derved ledet til den omfattende og etter min mening ødeleggende tvangsbruken overfor Ida. Denne saken har gjort at vi kan ikke fortsette som før, og vi gjør heller ikke det i min virksomhet, det vi bedriver. Og jeg leder helse- og sosialavdelingen i Hordaland hos Fylkesmannen. Vi er nødt til og har tatt en helt annen retning på det vi gjør nå, både innenfor helse, innenfor sosial og innenfor barnevern. Jeg har sikkert vokst opp i samme tradisjon som dere. Jeg har forandret meg dette året. Jeg har måttet gi slipp på ting jeg virkelig har trodd på, og som jeg har lært, og som jeg har gjort lenge. Og se at vi er nødt til å gå i en annen retning. Vi er nødt til å tilnærme oss dette på en annen måte. Og nå har jeg fortalt om Ida, men jeg mener veldig sterkt at det er et handlingsimperativ for flere av oss, kanskje alle dere som sitter her, uten at jeg vet nøyaktig hvem dere er, i forhold til å ta dette inn over oss og forstå at hvis vi ikke tar brukerperspektivet inn i sakene, enten vi er behandler, eller vi er tilsynsmyndighet, eller hva vi er, så velger vi ikke alltid riktige tiltak. Takk for meg. Tusen takk, Helge Arianson, for å formidle denne veldig viktige historien for oss. Og jeg synes du er modig som også sier at du har endret deg. Og det er nok noe som må skje, tror jeg, for mange av oss. Å liksom være igjennom litt av den endringen. Jeg er veldig glad for at det er du som står frem og liksom klarer å løfte dette. Tusen takk. Her får du en liten gave, en liten kopp, tror jeg, der. Som en liten takk fra oss. Da vil jeg spesielt ønske velkommen til statsråd Solveig Horne, som er sammen med vår statsråd Bent Høie, og som skal drøfte litt av samhandlingen mellom de to sektorene, som et utgangspunkt for hva vi bør gjøre i våre tjenester i forhold til denne problemstillingen, mellom barnevern og helsetjeneste. Og vi var jo inne på det i går også, at her er det noen grenseflater som er ekstremt viktige. Og det dreier seg om noen av de mest sårbare gruppene i samfunnet vårt. Så vær så god, statsråder. Først ute tror jeg er Solveig Horne. Og hjertelig velkommen til oss. Du er så velkommen.
Tusen takk for invitasjonen. Dette jo Bent sin konferanse. Men Bent og meg med samarbeider veldig godt, så det veldig kjekt å få lov til å bli invitert til denne viktige konferansen. Så har jeg lyst til å si tusen hjertelig takk til Helga Arjonsen. Det sterkt å høre den historien som du forteller. Men jeg har lyst til å begynne med at de årene jeg har vært statsråd, så har jeg møtt mange barn og unge som har erfaringer fra barnevernet. Voksne som har mistet omsorgen for de kjæreste de har. Og jeg har møtt mange dyktige ansatte i barnevernstjenesten landet rundt. Og både barn og voksne har fortalt meg at møtet med barnevernet kan ofte føles som et møte med et uoversiktlig system som det vanskelig å forstå. Du kan være redd, du kan føle deg mistenkeliggjort, og du kan føle at du ikke når frem med dine behov, og at du ikke blir forstått eller tatt vare på. Og barnevernet, ja, det vekker følelser. Barnevernet handler om mennesker. Det handler om de som jobber i tjenesten, og som møter barn og foreldre, søsken, besteforeldre, advokater eller sakkyndige. Og barnevernet, de skal være med å sikre at barn og unge som lever under forhold som vi vet kan være skadelige for deres helse og utvikling, at de får den nødvendige hjelp og omsorgen i rett tid. I fjor så mottok over 50 000 barn og unge hjelp fra barnevernet. Tidlig innsats, forebygging, samarbeid på tvers av tjenestene, ja, det nøkkelen for å lykkes for å gi rett hjelp til rett tid. Kunnskap og kompetanse, ja, den må utvikles for at kvaliteten i tjenesten skal bli enda bedre enn i dag. Og barn i barnevernet faller ofte mellom to stoler. Det ser vi når det gjelder barnevernsbarn og skole, og barnevernsbarn og psykisk helse. Og både barnevern og skole har hatt lav forventning til barn, og det har ført til at vi har sett der stort frafall, og det er svakere skoleresultater av barn som har vært og i barnevernet. Og et av de første tiltakene satt i gang, det var å styrke innsatsen for å gi barnevernsbarn bedre utdanning, for at flere barn i barnevernet skulle kunne utnytte sitt potensiale og fullføre skolegangen. Og vi må ha like høye ambisjoner på vegne av de barna som i barnevernet, som vi har på vegne av våre egne barn. Rapporten «Psykisk helse hos barn og unge i barnevernsinstitusjoner» viser også at så mange som 3 av 4 unge har hatt psykisk lidelse. Samtidig så svarer kun 4 at de har fått hjelp fra spesialisthelsetjenesten. Og vi vet at omlang halvparten av barn som bor i fosterhjem har psykiske lidelser. Så jeg er nødt til å si det at ordet «psykisk lidelse» det et begrep som ganske omdiskutert, og barnevernsproffene i Forandringsfabrikken mener de ikke snakker om en psykisk lidelse, men at det har mange tegn på at de bærer mye vondt inni seg. At det en helt naturlig opplevelse av vonde opplevelser, og ikke en psykisk lidelse. Og det viktig å lytte til disse ungdommene. De erfaringene, de tankene om hvordan de har blitt møtt for å få bedre hjelp. Og samarbeidet mellom Helsedirektoratet og Barne- og ungdomsdirektoratet ble intensivert i fjor, og de fikk en rekke felles oppdrag som særlig skal være rettet mot barn i barnevernsinstitusjoner om kartlegging, samarbeid og kunnskapsutvikling. Og helseministeren og jeg har også nå fått en rapport fra begge våre direktorater, og den rapporten den oppsummerer den innsatsen som direktoratene sammen har gjort for å styrke barns i barnevernets tilgang til helsetjenester, og gir også anbefalinger hvordan samarbeidet mellom barnevernet og helsetjenester kan styrkes ytterligere. Og det en rapport som meg og Bent kommer til å gå grundig inn i, og kommer også tilbake og se på hvordan vi kan følge opp denne rapporten og styrke denne innsatsen. For vi har fortsatt en vei å gå. Og Idas historie den har gjort sterkt inntrykk på meg. Det en sak som viser hvordan det kan gå når tjenesterne ikke samarbeider. Og det alvorlig at Ida har vært så mange år i barnevernet uten at hun har fått den hjelpen hun skulle hatt. Og det tankevekkende at det måtte en avisreportasje til for at vi kunne se hele Ida sin historie. Og barn og unge i barnevernet de skal ikke oppleve det samme som Ida har gjort. Og rapporten viser at det svikt i mange ledd,
og kritikken av systemet, ja, den svært alvorlig. Ida fikk ikke god nok hjelp og oppfølging. Og det også flere brudd på kravene i barnevernsloven og helselovgivningen. Samarbeid har manglet. Rapporten inneholder også refleksjoner og selvkritikk som knyttet til at heller ikke fylkesmannen har gjort jobben sin godt nok. Hvorfor har ikke svikten blitt fanget opp gjennom det tilsynet som har vært utført? Ida har ikke fått medvirke i sin sak, og det har liten grad vært dokumentert på hvordan hennes synspunkter har blitt ivaretatt. Bruken av tvang har blitt kritisert, og det har blitt, som jeg var inne på, svikt i samarbeidet mellom tjenestene. De lovbruddene som avdekket, ja, de blir fulgt opp av både fylkesmann og de som ansvarlig. Jeg har lyst til å berømme fylkesmennene, og særlig fylkeslege Helga Arjonsen, for den tilsynsrapporten og det grundige arbeidet som de har blitt gjort med denne. Ida har blitt involvert i en helt annen måte enn det som vanlig, og jeg glad for å, når du, Arjonsen, sier at dette her har kommet til å forandre, eller har allerede forandret måten dere fører tilsyn med i Hordaland. Ja, det må vi forsikre oss om at det også skjer i de andre fylkene. Selv om den tilsynssaken kun omhandler en bestemte sak, så inneholder også rapporten vurderinger og anbefalinger og kritikk av mer generell karakter som retter seg mot kommunene, Bufetat, barnevernsinstitusjoner, helseforetak og tilsynsmyndighetene. Og jeg glad for at helsetilsynet og fylkesmennene nå vil se kritisk på egen praksis i lys av de erfaringene. Det viktig at det tilsynet som blir gjennomført på en måte som får fram barns egen stemme, og at de får også den vurderingen av sin egen situasjon. For å forsikre oss om at denne rapporten også blir fulgt opp, så har både helseministeren og jeg hatt møte med våre to direktorater, med helsetilsynet og fylkesmannen i Hordaland, og representanter fra helseforetakene. Og både statlige og kommunale barnevernsmyndigheter må i sammen ta grep for å hindre at andre barn skal oppleve det samme. Så har jeg lyst til å si at alt ikke bare svart der ute i kommune-Norge når det gjelder barnevern. Det en utvikling på barnevern som går i rett retning på mange områder. Og jeg har besøkt mange kommuner og ser det at det mange kommuner nå som begynner å samarbeide på tvers av tjenestene på en helt annen måte enn det jeg har gjort før, og det et godt tegn. Vi har også undersøkelser som viser at 8 av 10 av familier fornøyd med de hjelpetiltakene de har fått, og at befolkningen har økt tillit til barnevernet. Det færre akuttplasseringer, og bruken av fosterhjem i slekt og nettverk, ja, de økende. Men til tross for det, og at det stadig blir bedre på mange områder, så viser den Ida-saken at det fortsatt en vei å gå for at alle barn i barnevernet får den beskyttelsen og den omsorgen som de har behov for. Det har også den senere tiden blitt satt i gang flere tiltak for å styrke barnevernet. Og fra og med 2011 så har de kommunene fått øremerket midler for å styrke kapasiteten i barnevernstjenesten. Barne- og ungdoms- og familiedirektoratet ble fra 2014 et fagdirektorat også for de kommunale barnevernet. I 2014 så ble barns rett til medvirkning i barnevernet styrket, og det nå presisert i barnevernsloven at retten til medvirkning gjelder for alle forhold som berører barnet. Og barn har også mulighet til å ha med seg en egen tillitsperson. Jeg hadde en interpellasjonsdebatt i Stortinget om Ida-saken sist uke. Og når Stortinget vedtar lover at barn skal medvirke, ja, så forventer både Storting og vi som jobber med dette her at dette blir fulgt ut opp der ute. Og jeg møter mange som sier at det ikke er lovverket som til hinder, men det ofte praktiseringen og kunnskapen om lovverket. Det også lovfestet et krav om at alle tjenester og tiltak etter barnevernsloven skal være forsvarlig når det gjelder innhold og omfang når tjenesten gis. Og det innebærer at tilsynsmyndighetene kan konstatere avvik med hjemmel i forsvarlighetskravet, sånn som Folkesmannen har gjort i Ida-saken. Og det viktig at de som jobber der ute har kunnskap og kompetanse om lovverk, forskrifter og veiledere. Det viktig å ha kompetanse om
opplysningsplikt og taushetsplikt. Og i forrige måned så har også regjeringen sendt ut på høring forslag til endringer i opplysningsplikten til barnevernet. Og høringen inneholder også et forslag om ny plikt for kommunen til å gi melding til barnevernstjenesten med tilbakeholdelse av gravide rusavhengige i en helseinstitusjon. Vi har også hatt et forslag om barnevernsreform med økt ansvar til kommunene ute på høring. Og reformens intensjon det er økt vekt på tidlig innsats, forebygging og samarbeid med alle de familienære tjenestene som ute i en kommune. Den vil omfatte både forslag til ansvarsendringer i barnevernet og ikke minst et fremtidig kvalitet- og kompetanseløft. For å ivareta rettssikkerhet til barn og familiene i barnevernet så er det også viktig at vi har et forståelig og tilgjengelig lovverk. For en måned siden så kom en ny forslag til barnevernslov. Det har vært et offentlig utvalg som har kommet med forslag. Og utvalget foreslår blant annet at den nye loven skal ta utgangspunkt i barnet som en individ med selvstendige rettigheter. Utvalget foreslår å tydeliggjøre ansvaret mellom og samarbeidet mellom barnevern og psykisk helse. Og de foreslår å lovfeste en plikt for kommunene til å samordne de kommunale tjenestene rettet mot alle barn. Utvalget foreslår også å lovfeste plikt til å føre journal hvor blant annet barnevernsfaglige vurderinger og hvordan barnet har medvirket til at det blir dokumentert. Nå tar vi sikte på å sende den NOU-en ut på høring. Men arbeidet med å styrke barnevernskompetanse, ja, det skal intensiveres framgjennom. I statsbudsjettet for 2017 så har regjeringen varslet en ytterligere satsing på kvalitet- og kompetanseutvikling. Og i år så får også kommunale barnevernstjenester tilbud om opplæring i å øke kompetanse i undersøkelsesaker. Og i februar i år så startet en satsing på videreutdanning for ledere i kommunalt og statlig barnevern. Barn i barnevernet har rett til nødvendig og forsvarlig helsehjelp, både fra det statlige og den kommunale helsetjenesten, på lik linje med alle andre barn. Og mange av dere som sitter her i salen i dag er viktige for å være med og bidra til at barn i barnevernet får oppfylt sine behov for helsetjenester. Og alle institusjoner som Bufetat benytter seg av, ja, de skal ha samarbeid med lokale behandlingsapparat innenfor psykisk helse for barn og unge, og bidra til at den enkelte ungdom får den nødvendige helsehjelp. Samarbeidsavtaler skal bidra til å sikre barn rett til helsehjelp, og at personalet på institusjonene får veiledning fra psykisk helsevern. Alle barnevernsinstitusjoner skal nå ha en egen helseansvarlig for at samarbeidet med primær- og spesialisthelsetjenesten lokalt skal bli bra. Og rollen til de helseansvarlige er presisert i nye retningslinjer fra 2016, og det utvikles nå en digital veiledning eller opplæringsprogram om barns helse for ansatte i barnevernsinstitusjoner. Jeg har tro på at noen av disse tiltakene vil bidra til at vi får også høyere kvalitet i barnevernet. De regionale helseforetakene fikk også i oppdrag i 2015 å sørge for strukturer og rutiner som sikrer barn i barnevernsinstitusjoner nødvendig utredning og behandling for psykisk lidelse og rusavhengighet. Alle de regionale helseforetakene har meldt tilbake at dette arbeidet er i gang. Og helse- og omsorgsdepartementet utreder nå pakkeforløp for psykisk helse og rus. Og et av pakkeforløpene har barn i barnevernsinstitusjon som målgruppe. Og formålet er å gi større forutsigbarhet for pasienter som venter på utredning og behandling, og bedre samarbeid mellom de ulike hjelpeinstansene. Vi vurderer nå om det vil være hensiktsmessig å bruke denne helhetlige tilnærmingen på andre områder og innen barnevernet. Og Barne-, ungdoms- og familiedirektoratet har et pågående samarbeid og med politidirektoratet om retningslinjer mellom politi og barnevernet. Vi har satset høyt på det forebyggende arbeidet. Blant annet med å igangsette det anerkjente foreldreprogrammet som heter Nurse Family Partnership, der helsestasjoner skal gi tett oppfølging av førstegangsfamilier som trenger ekstra støtte. Den oppfølgingen får de gjennom besøk eller tett oppfølging fra tidlig svangerskapet og frem til barnet fyller 2 år.
Vi har også satt i gang et prosjekt i 5 kommuner med tettere samarbeid mellom helsestasjoner og familievernet. Tilsynsrapporten om Ida-saken har også rettet oppmerksomheten mot tvangsbruk. Og rettighetsforskriftene sier at institusjoner må jobbe forebyggende for å hindre unødig bruk av tvang. Neste år så skal helsetilsynet utarbeide retningslinjer for fylkesmanns arbeid med tvangsvedtak og tvangsprotokoller. Og for å få kunnskap om behandling av enkeltsaker og for å avdekke hva det er som eventuelt svikter og hvorfor svikt kan oppstå, så har vi også bedt Statens helsetilsyn om å gjennomgå et større utvalg saker om akuttplasseringer og om omsorgsovertagelser. Vi er nødt til å lære av de feilene som vi gjør. Men vi har i dag 2 spennende prosjekter i skjæringspunktet mellom psykisk helse og barnevern. Det er den tverretatlige akuttjenesten for barn og unge i Kristiansand, og som innebærer en samorganisering av barnevernsvakter og akuttambulante enhet ved Sørlandet sykehus, og akutten i Sør-Trøndelag, som omfatter samordning av felles akutt- og utredningstilbud for utsatte barn og unge ved BUP ved sykehuset i Levanger. Det ble også nylig publisert en evalueringsrapport som har fulgt det prosjektet i Kristiansand gjennom det prosjektets 2 første år. Og evalueringen som gjennomført av SINTEF, den viser lovende resultater og raskere avklaring av hjelpebehov og bruk av riktig kompetanse fra første stund er noe av det som fremheves som gevinster med prosjektet. Forslaget neste års budsjett er at både begge disse 2 prosjektene blir videreført mens vi fortsetter å evaluere det, og målet vårt er at dette skal komme på plass flere steder. Erfaringer fra Ida-saken må også få betydning for tilbudet til andre barn og unge i hennes situasjon. Og jeg kan love dere at både helseministeren og jeg har et stort trykk på dette. Det er viktig at dette blir fulgt opp på alle nivå. Og vi har også på trappene et nytt oppfølgingsmøte med de berørte aktører for å sørge for at vi får en god oversikt over status og resultatet av dette arbeidet. For det er ikke noe tvil at den tilsynsrapporten om Ida viser at det her har det vært svikt i samarbeidet. Og forvaltningsnivåene, de må snakke sammen. Samarbeidet mellom sektorene må bli mer forpliktende, noe som er helt nødvendig for at barn som trenger det skal få rett hjelp. Og når vi jobber med mennesker som har sammensatte hjelpebehov, så kan hver enkel av oss gjøre det riktig innenfor vårt fagfelt, men helheten kan likevel bli helt feil. Vi er nødt til å se oppfølgingen av barn og unge på tvers av tjenestene, uten vanntette skott. Vi er nødt til å tenke ut av boksen, og vi må sikre at kartleggingen er god. Vi må sikre at vi ser helheten, og vi må sikre at barn får medvirke i sitt liv. For barn som skal altså ikke oppleve det samme som Ida har gjort, og det er først når vi ser hele det bildet at vi klarer å gi rett hjelp til rett tid. Takk. Tilsynssaken om Ida-saken, den er vond å lese. Det som kanskje gjør mest vondt er at Ida over så lang tid ikke fikk den omsorgen som hun hadde behov for. Det hun opplevde bør ingen oppleve. Ida opplevde å ikke bli lyttet til. Hun opplevde å ikke bli forstått. Hun opplevde at i stedet for omsorg og forståelse brukte hjelpetjenesten tvang og flytting. Og det gikk sånn som det måtte gå. Det gikk hverken bra for Ida eller for de som skulle hjelpe henne. Så rapporten den er vond lesning, men den er likevel viktig. Veldig viktig. I går så fikk dere en hjemmelekse med å lese en forskrift. I dag får dere en hjemmelekse med å lese en tilsynsrapport. Den kommer jeg til å dele på Twitter etterpå.
Men for de av dere som ikke på Twitter, så det enkelt å google seg fram til denne rapporten ved å google Ida og tilsynsrapport. Og den bør alle lese. Fordi i den rapporten har vi alle noe å lære. Men jeg synes også at det viktig at vi lærer av det som vi hørte fra Arjonsson i dag. For skal det å lese denne rapporten ha noen verdi for den enkelte av oss, så må vi også tørre å gjøre det som Arjonsson har gjort, og erkjenne at det kanskje noen sannheter og noe kunnskap som vi har trodd på over lang tid, som ikke riktig, fordi konsekvensene av det så alvorlig negative for de menneskene som satt til å hjelpe. Og det gjelder uansett hvilket nivå som vi på. Og det grunnen til at Solveig og meg kommer til å jobbe mye med denne rapporten, men også med de anbefalingene som vi nå har fått av helsedirektoratet og familiedirektoratet, som allerede var igangsatt før denne rapporten kom, men som allikevel er nødt til å se lys av Ida-saken. Og den viktig også fordi han så tydelig på hva som det grunnleggende problemet i måten hjelpeapparatet møter barn og unge på. Vi lytter ikke godt nok til dem. Og vi klarer ikke å gi barn og unge god hjelp før vi begynner å lytte. Før vi faktisk forsøker å forstå hva utagering, trassen, tristheten eller selvskadingen handler om. Og Ida sier selv i rapporten, de forsto meg ikke. Og dette ble også titlen på rapporten. Og det er veldig trist at Ida ikke ble forstått. Men enda tristere er det at så mange av hjelperne ikke spurte henne. Det var mange fagpersoner som i anførselstegn visste best hva som var bra for Ida, uten å først spørre hva hun ønskte og hadde behov for. Og barn trenger en annen tilnærming dersom vi skal ta deres behov på alvor. Barndommen den kort. Barn har ulike behov og mer sårbare enn voksne. Men selv om barndommen kort, så har alle med seg barndommen resten av livet. Og det å forstå barn, ser de, tar de på alvor, krever at noe annet enn det de gjør å forstå voksne. Tjenesten skulle gjort mer for å utforske og ta hensyn til Ida, selv om hun hadde behov for å se det som hun hadde behov for, eller som var viktig for henne. Noen skulle ha stoppet opp sammen med henne lenge nok, til at en fikk tag i det som hun prøvde å formidle. Og gjennom det Ida selv har fortalt, gjennom det som proffen i Forandringsfabrikken har forklart, gjennom andre møter med enkeltsaker, samtaler med fagfolk som jobber med barn, er dette min klare oppfatning. Det er mange barn som opplever at de ikke blir hørt, forstått og lyttet til. De blir ikke hørt selv om de sier tydelig fra også hva som viktig for dem. Ida-rapporten den peker på en stor utfordring i samarbeidet mellom barnevernet og barne- og ungdomspsykiatrien. At tjenestene har ulike forståelser og tilnærming til hva barns problemer og hva som de riktige tiltakene. Begge fagmiljøene har utrolig viktig kompetanse å bidra med, men en vet for lite om hverandre. Og kanskje så anerkjenner en heller ikke nok hverandres kompetanse. Og det gjør at kommunikasjon og tillit mellom de ofte preges av manglende gjensidig respekt. Dette går ut over samarbeidet mellom barnevernet og helsetjenesten, og dette er vi nødt til å gjøre noe med. Vi er nødt til å gjøre noe med det som har det øverste politiske ansvaret. Det jobber vi nå godt med. Men alle andre har også et ansvar for å bidra til at dette fungerer bedre. Det er også sånn, etter min klare oppfatning, at i den mediedekningen og omtalen som har vært av Ida-saken, så har barne- og ungdomspsykiatrien
gått for lett under radaren. Det har vært veldig mye oppmerksomhet om barnevernet, men barne- og ungdomspsykiatrien får en tilsvarende veldig klar tilbakemelding i denne rapporten. Og det er vi nødt til å ta på alvor. Og jeg vil derfor lese opp de rådene som Ida har til barne- og ungdomspsykiatrien i tilsynsrapporten. Hun sier «Jeg orker nesten ikke snakke om det. De la meg i reimer. De skulle jo være der for å hjelpe.» Og det er helt klart at, som jeg også var inne på i går, tvangsbruken er både for høy og feil. Og vi ser at de institusjonene som jobber systematisk med ikke bruke tvang, lykkes. De lykkes. Det forteller meg at da er det en lang vei å gå mange steder for å unngå bruk av tvang. Vi har nå sendt til Stortinget et forslag som veldig tydelig strammer opp rettssikkerheten til den enkelte i møte med psykisk helsevern når det gjelder tvangsbruk. Vi har også sendt på høring en endring i pasientrettighetsloven som veldig tydelig styrker barns selvstendighet og rettighet i møte med hele helsetjenesten. Men dette er ikke nok. Vi har også satt ned et eget offentlig utvalg som skal komme med ytterligere forslag knyttet til tiltak på hele tvangsbruksområdet. Men dette er noe som vi heller ikke kommer til å klare å endre gjennom bare å endre lover. Vi er også nødt til å endre måten en jobber på, og vi må endre holdninger og kultur. Så Idas neste råd er barne- og ungdomspsykiatrien må hjelpe folk til å få det bedre inni seg. Hva betyr det rådet der? Det betyr at Ida har opplevd at vi ikke har fått hjelp til det som er barne- og ungdomspsykiatriens hovedoppgave. Det er en alvorlig tilbakemelding, men Ida er ikke alene om å fortelle dette. Jeg har møtt mange barn som Ida, som sier akkurat det samme. Så sier hun barne- og ungdomspsykiatrien må ikke bruke reimer. Det synes jeg er et ganske godt råd. Reimer kan gi ungdom følelse av angst og være innesperret. Det tror jeg også de fleste forstår. Så sier hun noe som er interessant. Hun sier at de to siste rådene hennes, det er psykologer må være imøtekommende, og de må ikke se ut som om de ikke bryr seg. Barneombudet hadde for 2 år siden en omfattende rapport der barneombudet hadde intervjuet barn med erfaringer fra barne- og ungdomspsykiatrien. De to siste rådene til Ida var det som var den klareste tilbakemeldingen for barn som hadde møtt barne- og ungdomspsykiatrien. En ble ikke hørt, en ble ikke forstått, og en ble ikke møtt på en måte som barn oppfatter som empatisk. Altså, en barn gir en veldig klar tilbakemelding av både gjennom språk og holdning, så møtes barn i barne- og ungdomspsykiatrien med det som kan kalles for en profesjonell distanse, som barn opplever veldig tydelig som en stor sperre for å både tørre å si hva som er det egentlige problemet, men også å være i stand til faktisk da å motta den hjelpen som en egentlig er der for å gi. Og det er kanskje en av de sannhetene og en av de kunnskapene som vi må tenke veldig nøye gjennom. Er det da en sannhet som bør stå, at den ikke skal vise at den bryr seg, at den ikke skal vise følelser i møte med barn og unge som vi har invitert inn til å fortelle om sine dypeste tanker og følelser og opplevelser. Fordi det barn og unge sier, det, at når de blir møtt på den måten, så tror de ikke
på de voksne som de møter. Og de har ikke tillit til dem. Og derfor forteller de heller ikke hva som egentlig er problemet. Og veldig mange av de barna som jeg har snakket med, og som også kommer frem i Ida-rapporten, de sier jo nettopp det. De får heller ikke spørsmålet. Hva er det som egentlig er problemet? Hva er det som er viktig for deg? Og da er det til mitt andre punkt, nemlig at nå har vi hatt mye oppmerksomhet på at barnevernet har i større grad behov for å få hjelp, og barn i barnevernet har behov for å få hjelp fra barne- og ungdomspsykiatrien. Rett og slett fordi det er helt åpenbart at barn som har vært igjennom det som barn i barnevernet har, har selvfølgelig ofte behov for psykisk helsehjelp. Men at vi har hatt en nærmest tradisjon som går ut på, punkt 1, at hvis barnet tatt vare på barnevernet, av barnevernet, da får de den hjelpen de trenger, da prioriterer vi andre barn. Det fører jo til at den kanskje ikke hjelper noen av de barna som har det største behovet. Og det andre er at den sier at for at den skal gi hjelp til barn i barne- og ungdomspsykiatrien, så må de ha en stabil omsorgssituasjon. Jeg synes jo det høres helt utrolig ut. At de barna som har det aller verst, de skal vi ikke hjelpe fordi de ikke har en stabil omsorgssituasjon. Men mitt store spørsmål er, og det mener jeg har fått alt for lite oppmerksomhet, det er jo at det kan være trygt for barne- og ungdomspsykiatrien å tenke at barnevernet har behov for vår kompetanse. Da er det noen som har behov for oss, og vi er de som kan hjelpe noen andre. Men er det like trygt å tenke at barne- og ungdomspsykiatrien har behov for barnevernets kompetanse? Jeg er overbevist om at for barn som kommer inn i barne- og ungdomspsykiatrien, og spesielt de som har så store behov at de har behov for innleggelser, i veldig stor grad har helt normale reaksjoner på en helt unormal livssituasjon. Og det er også det barna sier til oss. Når de er så opptatt av at de ikke liker ordet psykiatri, at de ikke liker diagnose, så handler det om at de føler at det legger ansvaret på de i en situasjon der de selv opplever at deres reaksjoner er en helt normal reaksjon på hvordan de selv har det hjemme i sine omgivelser på skolen. Og da tenker jeg at barne- og ungdomspsykiatrien har like stort behov for å slippe inn barnevernets kompetanse som det barnevernet har behov for å ta imot barne- og ungdomspsykiatriens kompetanse. Fordi vi rett og slett ikke i tilstrekkelig grad og spør barnet og har kanskje kompetanse til å hjelpe med hva er det egentlig som er problemet bak. Dette blir og er en stor oppgave for oss alle sammen. Og jeg er helt enig med Solveig at alt er ikke vanskelig, alt er ikke feil. Det foregår mye, mye bra. Men når vi får denne type veldig tydelige tilbakemeldinger, ikke bare i denne tilsynsrapporten, men også i barnevernets store undersøkelse, i det arbeidet som brukerplanen har gjort i kommunene knyttet til barn som vokser opp i familier med rusavhengighet, i de møtene som vi har med blant annet Forandringsfabrikken, i en del av de andre tilsynssakene på dette området, så kan vi ikke skrive dette på kontoen for enkelthistorier. Da har vi et grunnleggende problem som vi har ansvaret for å løse. Så jeg håper at vi skal klare å nettopp gjøre det som Arjan sa til Ida, at kanskje ikke vi kan hjelpe Ida med det hun har opplevd,
men kanskje hennes opplevelser kan bli til hjelp for at andre barn slipper å oppleve det samme. Tusen takk til våre to statsråder, Solveig Horne og Bent Høie. Det er jo tankevekkende det vi får presentert. Og jeg vil jo også si fra min side at dette er en av de viktigste tingene jeg jobber med for tiden, og da sammen med Marit Trommald, som er leder av Barne-, ungdoms- og familiedirektoratet. Jeg tror vi har en felles erkjennelse om at det er noe som vi må gjøre. Og jeg tror også, og jeg håper, at det er sånn at dere også opplever, dere som sitter i kommunene, jobber, har ansvar, og som har ansvar, har jobber i spesialisthelsetjenesten, ser at her er det noe som vi ikke har fått til. Og det er jo på en måte det vi vokser på også, altså den erkjennelsen. Hele tiden så er det jo ting som vi ser at vi må gjøre annerledes enn før. Og dette er nok en av de tingene som jeg opplever nå virkelig presser seg på. Erkjennelsen er så kraftfull, og det er nødvendig å gjøre en annerledes. Og for oss i helsetjenesten så handler det jo naturligvis om at vi kan ikke på en måte akseptere, vi kan ikke slå oss til ro med at barna ikke får den helsehjelpen som de har behov for. Og det er jo som Bent Høie sier, at jeg har også hørt mange argumenter for at man ikke gir tilbud. Og det må vi slutte med. Og jeg vet at dette kan være veldig vanskelig, men jeg tror, altså, jeg har jo ikke noen sånne muligheter til å gi marsjordre, men jeg mener virkelig at her må vi gjøre noe annerledes, altså. Og nå har jo våre to veldig gode statsråder gitt oss et veldig tydelig budskap. Jeg oppfatter at dette er et av de viktigste budskapene vi nå skal ta innover oss og håndtere. Jeg fikk litt ekstra tid, så jeg brukte det. Jeg håper dere tilgir meg for det. Vi går nå videre i programmet. Det er Haugesund Røde Kors som har etablert et prosjekt som heter Med i gjengen. Eller rettere sagt, tror jeg, hashtag Med i gjengen. I hvert fall så bruker de den hashtaggen der hvor det er riktig å bruke. Og prosjektet skal bidra til å bygge sosiale nettverk rundt nettopp ensom ungdom. Og vi vil først da se en sterk film som omhandler prosjektet, og deretter gir vi ordet til prosjektleder Martin Fossmo. Vær så god. Takk skal du ha. Jeg vil gjerne begynne med å ta ordet selv. Ensomhet, det er en utfordring som dessverre rammer mange unge. Men det kan vi heldigvis gjøre noe med. Med i gjengen er kanskje det viktigste prosjektet for å forebygge ensomhet. Det handler om å løfte ungdom ut av ensomhet og inn i aktivitet.
med i gjengen ønsker å få ungdom med i gjengen. Men vi ønsker også at ungdom skal komme hjem og snakke om vi i gjengen. Og det nettopp derfor prosjektet har fått navnet det har. For det spiller nemlig på dobbeltbetydningen av ordet med i den haugesundske dialekten. Med gjengen havna på tegnebrettet hos Haugesund Røde Kors en høstdag i 2013. Ungdataundersøkelsen var akkurat publisert, og denne fortalte at 17% av ungdom i Haugesund sa at de var ensomme. Haugesund Røde Kors gjorde da noen egne undersøkelser for å sjekke litt nærmere opp i dette. Og jeg husker veldig godt to av spørsmålene. Og det var, hvor mange jevnaldrende venner har du? Og hvor mange jevnaldrende venner har du på Facebook? Flere svarte null på begge spørsmålene. Det var skikkelig hjerteskjærende. Statsministeren trakk også fram problematikken med ungdom og ensomhet i sin nyttårstale samme år. Så når 2014 begynte, så var det ikke lang tid før søknaden fra Haugesund Røde Kors var klar og sendt til Bufdir. Med god forankring i kommunen, både administrativt og politisk. Det gikk en liten stund, og vi fikk svar tilbake, og det var et positivt svar. Da kunne vi endelig starte jobben med å flytte med i gjengen fra tegnebrettet og ut i praksis. Prosjektet det er todelt. Det handler først og fremst om å bygge sosiale nettverk rundt ungdom. Og det gjør vi ved å integrere dem i allerede eksisterende fritidstilbud. Vi har gått ut og lagt et kjempegodt samarbeid med veldig mange fritidstilbud i Haugesund, der de også forplikter seg til å stille med et mottakerapparat når vi sender våre ungdommer til de, sånn at denne oppstarten skal gå så smertefritt som mulig. Den andre delen vi driver med, det er opplysningsarbeid og undervisningsopplegg. Der har vi i samarbeid med mange av byens sosiallærere og rektorer utarbeidet et undervisningsopplegg som brukes i ungdomsskolen. Dette er et undervisningsopplegg som baserer seg på temaoppgaver rundt tematikken ungdom og ensomhet. Den er inne i alle ungdomsskoleklasser. Vi er også inne med dette undervisningsopplegget i konfirmasjonsundervisningen, både borgerlig og kristelig. Og vi har det med oss ut på leirskoler for 7. klasse, sånn at vi får truffet elevene allerede før de begynner på ungdomsskolen, og ikke minst så får de sett oss. Kjernen i begge delene av prosjektet er at ungdom hjelper ungdom. Og vi har jo mange frivillige som vi har valgt å kalle for Tommy-er. Disse kan være med og følge ungdom ut i denne aktiviteten for å hjelpe dem i gang. Disse Tommy-ene de rekrutterer vi fra allerede eksisterende ungdomsledere, enten i vår egen organisasjon, eller i en av de mange andre organisasjonene som finnes i byen vår. Førstelinjetjenesten er veldig viktig for oss. Det er de som sender de aller fleste ungdommene til oss, for det er de som ofte treffer de som på en eller annen måte havner litt utenfor først. Her kan jeg nevne helsesøstre, helsestasjonen for ungdom, sosiallærerne, ungdomsteamet og politiet. Det er fortsatt sosiallærere som sender flest ungdommer til oss. Men gjennom
kommunalt samarbeid mellom Haugesund og Røde Kors og kommunen innenfor beredskap og andre ting, så har det den avtalen gjort at, at de andre aktørene i førstelinjetjenesten ser vårt prosjekt også som en gyllen mulighet. Så litt etter litt så hiver de seg på og med på å sende ungdom til oss. Foreldre kan selvfølgelig også ta direkte kontakt. Det det en del som gjør. Men ikke så veldig mange ennå. Så der ser vi litt på muligheten for hvordan vi kan øke det. Kanskje vi skal ut i foreldremøter og sånt etter hvert. Men det må vi se litt. Fritidsaktivitetene jo definitivt de viktigste samarbeidspartnerne våre. Vi bor i en middelstor by, men det utrolig masse byen vår tilbyr utrolig masse fritidsaktiviteter som mange ikke kjenner til engang. Vi har et etablert samarbeid med ca. 40 lag og organisasjoner og andre som tilbyr fritidsaktivitet. Og vi har sendt ungdom ut i ca. 30 av disse her fritidsaktivitetene. De kjempepositive, og de stiller med et mottakerapparat. Hvis jeg skal nevne noen av de aktivitetene vi bruker, så det jo selvfølgelig veldig masse av det som vi alle kjenner veldig godt til, som fotball, håndball og skolekorps. Men vi har også ekstremt mange andre givende aktiviteter som vi sender ungdom til. For eksempel parkour, BMX, modellflyklubben, danseklubber, kunstklubber og håndarbeidslag. Og det jo ikke til å stikke under en stol at fordi mange av disse her veldig små, så de får jo en god markedsføringsverdi av at vi profilerer de også, så det positivt på de på flere områder. Prosjektmodellen den veldig enkel. Den består av tre steg. Først så får jeg en henvisning fra en sosiallærer, en foreldre eller andre. Jeg lager så en avtale med den aktuelle ungdommen, hvor vi tar en samtale sammen. Og det som viktig i denne prosessen, samtalen, som steg nummer to, jo at det må skje på ungdommen sine premisser. Derfor så tar vi denne samtalen enkelte ganger hos meg på kontoret mitt. Enkelte ganger så reiser jeg ut og treffer ungdommen i skolen. Mens andre ganger så vi gjerne ute og går en tur. Og i samtalen så vil jo vi finne ut hvilke interesser den ungdommen har og hvilke aktiviteter den kunne tenke seg å drive med. Så enkelte ganger så sitter vi bare og snakker i lag. Andre ganger så sitter vi og ser på YouTube for å se på filmer som driver med aktuelle aktiviteter. Og enkelte ganger så vi ute og besøker aktivitetene. Og når jeg først snakker om denne samtalen, så må jeg bare trekke fram en historie med en ungdom som var ganske spesiell. Jeg fikk inn en ungdom til meg. Og når han kom, så sleit jeg med å få han til å snakke. Vi satt en halvtimes tid, og han sa kun ja og nei. Og knapt det. Og jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre. Men av en eller annen grunn, jeg husker selv hvorfor, så nevnte jeg Pokémon Go. Og da så jeg at det tentes et lys hos ungdommen. Og da fikk jeg også en lys i det. Så jeg tok fram mobilen min og heiv på Pokémon Go-appen og ga den til ungdommen og spurte om ikke han kunne være så snill og hjelpe meg å komme videre til neste level. Det endte med at vi var 2 timer ute og sprang i byen på Pokémon-jakt. Etter det så hadde jeg aldri mer problem å ha i samtaler med den ungdommen. Og han nå etablert i en god aktivitet og trives veldig godt det her. Og da kommer vi over til kjernen nummer tre. Det jo selve aktiviteten. Det der vi skal ha ungdommen ut. Så det vi gjør da, etter vi har blitt enige om hva vi skal prøve i samtalen, så tar jeg kontakt med den aktuelle aktiviteten og avtaler at vi kommer.
Da sier jeg litt om hva jeg forventer de, og litt om hvem som kommer til å komme, bare på veldig generelle nivå. Eller på, ja. Så finner jeg en frivillig chommy som jeg tror kan passe med denne ungdommen, og kobler de to, og de går så og tester ut aktiviteten i lag. Enkelte ganger så går dette her kjempebra på første forsøk, og de er klare til å bare fortsette i aktiviteten. Andre ganger så går det sånn middels bra, og vi må kanskje prøve en gang til. Mens noen ganger så fungerer det dessverre ikke i det hele tatt. Men det gjør egentlig ingenting, for da hopper vi bare tilbake til steg nummer to, og så tar vi en ny samtale og prøver igjen. For vi gir oss ikke før vi har prøvd alt. Markedsføring vår er, her har vi gjort en grundig jobb. Dere har jo sett, fikk jo se filmen vår. Den er vi fantastisk fornøyd med og stolt over. Der fikk dere bli kjent med Johannes, som er en av de frivillige i prosjektet vårt. Vi har også lagt brosjyremateriell. Vi har lagt roll-ups. Vi har lagt armbånd, og vi har lagt t-skjorter og kinoreklame. Dere kjenner vel alle til Gullfisken, som er reklamebransjens prisutdeling. I Sillabyen Haugesund så har vi jo selvfølgelig vår egen prisutdeling for sånne markedsting. Og den heter selvfølgelig Gullsill. Den vant vi i fjor for beste kampanje, og det synes vi var kult. Når jeg er i gang med skrytingen, så må jeg jo bare trekke frem dette bildet. Her ser dere en vakker bukett fra Haugesund. I tillegg så ser dere at vi har besøk av statsminister Erna Solberg og helseminister Bent Høie. Vi synes jo at både statsministeren og helseministeren tar seg veldig godt ut på bildet i lag med oss. Og det er ikke tvil om at dette var en stor dag for oss, som vi kommer til å huske lenge. Og det er heller ingen tvil om at dette besøket ga prosjektet et skikkelig boost. Men nå må vi snakke litt om resultatene, for det er jo tross alt det som er viktig her. Har prosjektet funket? Ja, definitivt. 67 ungdommer er så langt løftet ut av ensomhet og inn i aktivitet. Det synes vi er fantastisk. Vi er utrolig stolt. At det er god samfunnsøkonomi, er det heller ingen tvil om. Vi vet jo det at det er ungdom som blir stående utenfor i ungdomstida. Ofte blir stående utenfor senere i livet også, med tanke på skole og jobb. Og det koster samfunnet masse penger. En annen positiv effekt som vi har sett, litt uventet, er at vi i gjengen er et godt radikaliseringsforebyggende tiltak. Vi vet at ungdom som blir sittende inne og alene har større risiko for å bli rekruttert til radikaliserte miljøer. Det vil vi ikke. Vi skal rekruttere dem først. Og så er det store spørsmålet. Hva skjer nå? Vi trodde når vi begynte at vi gjennom en treårsperiode skulle være klar til å overlate prosjektet til kun frivillige hender. Det ser vi at det vil dessverre ikke la seg gjøre. Vi er avhengig av den kontinuiteten og den koordineringsfunksjonen som vi har. Og vi er avhengig av at en del av jobben blir gjort på dagtid. Så vi jobber jo kontinuerlig med å finne nye måter å drive på. Vi vet per i dag at vi har midler til å drive et halvt år til. Jobben med å finne nye løsninger, den er i gang. Og det er det jo mange av dere som sitter her i salen som allerede er involvert i og er klar over. Vi håper at dere fortsatt har tro på oss, og at vi kan finne en løsning sammen. For å finne løsninger, det må vi. Prosjektet, det er for godt til å legges vekk.
Men det vi ser, det at vi kan gjøre noen endringer i prosjektet, kanskje. Vi kan være med og hjelpe andre som har lyst å starte og lykkes med tilsvarende prosjekt og starte opp. For det vi virkelig ønsker, det er jo at flere kommuner og byer på Vestlandet, på Sørlandet, på Østlandet, i Midt-Norge og i Nord-Norge skal få starte sitt med i gjengen. Takk for meg. Ja, tusen takk, Martin Fossmo, for å fortelle denne spennende historien for oss. Med i gjengen, det er jo det vi ønsker å være, ja. Alle sammen. Så lykke til videre med det viktige arbeidet. Her har du en liten kopp som en liten anerkjennelse fra oss. Tusen takk. Ja. Takk. Nå er det en liten pause, dere, og vi skal møtes igjen. Her klokken 11, og da starter vi opp 11 sharp.